Hei på deg, og hjertelig velkommen til studiet IKT for lærere og emne innføring I informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Fra med nå så kaller vi studiet IKT-MOOC. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Men med meg har jeg mange av de andre medlemmene I seksjonen for IKT og læring på Høgskolen I Østfold avdeling for lærerutdanning. Nå har mange av dere fått opptak til dette studiet, og vi har to typer studentgrupper som har opptak på dette studiet. Delvis dere som følger de tradisjonelle metodene med å søke før 1. mars til studiet IKT for lærere 30 studiepoeng. Men dette studiet ganske annerledes, og heldigvis så har vi også noe som heter fleksibelt opptak. Det kan du søke på Høgskolen I Østfolds websider. Du ser en link på bunnen av siden her. Fra 1. mai til 1. oktober. Når du har søkt, så vil du ta cirka en uke og få opptak. Og da lurer veldig mange på om de har fått opptak, og det vet du ved at du får en SMS fra Høgskolen I Østfold. Og den SMS'en, den ser ut sånn som dette her. Det da en informasjons-SMS om at du har fått et brukernavn og et passord. Hvis du har vært student på Høgskolen I Østfold innenfor en nær fortid, så kan det godt hende at den ikke kommer, at du bare logger deg på med ditt gamle brukernavn og passord. Og dette her med å logge inn første gangen, det ofte litt problematisk. Derfor tar vi det litt nøye I denne filmen. Det første, det at du trykker på linken som står I denne e-posten, hioff.no/nybruker. Og så kommer du til denne siden. Og der trykker du på passordtjenesten. Da kommer du til denne siden. Da må du skrive inn dette brukernavnet som du har fått. Først trykker du på den knappen som heter ny bruker. Og da skriver du altså inn brukernavnet, og så skriver du inn mobiltelefonnummeret som du registrerte når du søkte deg som student til oss. Etter det så får du tilsendt en engangskode på SMS, og da skriver du inn denne engangskoden og trykker fortsett. Da kommer du til en side der du skal opprette et passord. Og Høgskolen I Østfold har et relativt strengt passordregime. Så hvis du skriver inn I denne boksen, så går den fra å være rød til å bli gul til å bli grønn. Og når den grønn, så har du fått et passord som Høgskolen I Østfold godkjenner. Og sikkerhet, det synes vi viktig. Og et godt passordtipp fra meg, det altså å lage et passord på tre ord som ikke har noe med hverandre I utgangspunktet å gjøre. For eksempel, rosa elefanter svømmer. Det jo flere store og små bokstaver og spesialtegn du har, desto kortere passord får du lov til å ha. Og vi anbefaler ikke å bruke æ, ø, å I passordene, da Apple-deviser ofte kan ha litt problemer med det. Så har du fått et passord. Det kan ta opp til 30 minutter før det aktivert og fungerer. Da inviterer vi deg til å gå til hioffinstructure.com, den adressen som står på skjermen her. Når du går inn på den, logger på med ditt brukernavn som du har fått av oss, og det passordet du nå da har valgt selv, så kommer du inn I Canvas. Og inne I Canvas, der finner du alt pensum I dette kurset. Vi kaller jo dette en MOOC. Hva noe MOOC da? MOOC, det står for Massive Open Online Courses. Og på norsk så kan vi gjerne si at dette store nettkurs. Når dette studiet gikk sist gang, høsten 2018, så hadde det I underkant av 500 studenter. Og vi veldig stolte av å si at studentene på tidligere kull, de har vært veldig fornøyde med dette kurset. Og vi håper, og vi skal gjøre alt vi kan, for at også du blir det denne gangen. Faktisk så har vi kjørt dette studiet nå over 5 år, og som regel så de fleste studentene fornøyde med kurset når det ferdig. I fjor så var de faktisk enda litt mer fornøyde enn de noen gang har vært, og vi veldig stolte av at 66% av studentene våre var svært godt fornøyd med studiet, og når du tar med fornøyd også, så vi oppe I 95% av studentene. Egen reklame, det skal man høre på.
Vi har ganske høy studentgjennomstrømning til at dette et nettstudium. Her kan du se antall studenter som har bestått de 5 årene vi allerede har kjørt, og det var i fjor et gjennomsnitt på 80% av studentene som klarte å bestå eksamen. Litt mer om dette kurset. Vi pleier ofte også å kalle dette kurset for den IKT-grunnmur, en digital grunnmur for digital kompetanse for å bygge IKT-huset med profesjonsfaglig digital kompetanse. Så det ikke noe tvil om at dette studiet det inneholder veldig mange digitale verktøy, og vi ønsker at du skal beherske mange av disse verktøyene. Så denne grunnmuren som vi skal holde på med i høst, den bygger vi i høst. Så hvis du har søkt IKT for lærere, så har du automatisk også søkt vår studie, pedagogisk bruk av IKT på 15 studiepoeng, det vi kaller for IKT PedMOOC. Hvis du ikke har gjort det allerede, så kan du søke det på fleksibelt opptak fra 1. desember til 1. februar. Så toget har på ingen måte gått hvis du ønsker 30 studiepoeng og ikke bare 15 studiepoeng. Så hvorfor tror vi at du kommer til å bli så fornøyd med dette studiet? Det første punktet, det at denne MOOC-en, den asynkron. Den 100% nettbasert. Du bør aldri møte opp på Høgskolen i Østfolds lokaler i Halden, hverken for å studere eller for å ta eksamen. Men et veldig viktig tips, når ting så fleksibelt som det i vårt studium, så anbefaler vi på det varmeste at du legger opp en studieplan. Og allerede i forkurset har du faktisk en oppgave der du skal fortelle oss litt om hvordan du har tenkt å studere. Så vi pleier ofte å si det sånn, la Høgskolen i Østfold tilpasse seg din timeplan, og ikke motsatt. Anytime, any place, men lag deg en plan for når du har tenkt å studere, og studer gjerne sammen med andre. I 2014 så leverte jeg en masteroppgave som hadde tittelen «Hvordan opplever studentene lærerens egenproduserte video som læringsressurs?». Og da undersøkte vi mange institusjoner rundt omkring i Norge som brukte mye video. Og generelt så kan vi jo si at studentene var veldig fornøyd med videobasert undervisning. Studentene på kurset i fjor var enda mer fornøyde. Hele 97% av studentene var enten svært godt fornøyd eller fornøyd med bruk av video som læringsressurs. Og det bra fordi at dette kurset det består av 230 videoer som på en måte den måten vi underviser til deg når du studerer. Og en ting som veldig viktig da, når du skal studere med video, det at du har en videobasert studieteknikk. Vi pleier å si at video, det tilpasset opplæring. Mens du sitter i et klasserom eller et auditorium, så snakker jo læreren av gårde. Du har ingen innvirkning på hvordan progresjonen i undervisningen skjer. Det har du her hos oss. Så vi vil anbefale deg å bruke aktivt disse knappene, nemlig pause. Pause for å ta notater, pause for å reflektere, hva var det egentlig læreren sa nå? Hvis det var noe du ikke fikk med deg, så spol tilbake og hør det en gang til. Og så eventuelt, hvis det noe du kan, så spol litt fram, eller eventuelt noe som mange liker, kjøre opp hastigheten på filmen. Og så det jo det da, at du må ikke møte opp til en gitt forelesning. Du bestemmer når du skal se disse undervisningsfilmene som relativt korte. Så det viktig at du har en videobasert studieteknikk. Jeg veldig glad i det bildet du ser nede til venstre. Det fra Universitetet i Bologna i det herrens år 1233. Og denne type formidlingsbasert undervisning, det i hvert fall ikke jeg så veldig tilhenger av. Vi har større muligheter til å lage fleksible elevaktive læringsformer når vi bruker video. For eksempel i forbindelse med Flipped Classroom eller MOOC, sånn som vi gjør i dette kurset. I forkurset så har vi denne videoen her som gir deg masse tips i forhold til hvordan du skal studere. MOOC på verdensbasis, den har et kjempestort frafall, og det tror vi fordi at du van med å sitte i dette klasserommet i en eller annen form som du ser til venstre her, og så skal du på en måte, nå skal du studere på nett, nå skal du studere med video, og så skal du liksom plutselig bare klare deg selv.
Og det en veldig, veldig skarp overgang, og da det ikke rart at mange studenter faller av. Men vi prøver å supportere deg, vi skal fortelle mer om hvilke virkemidler vi gir deg underveis her. Så har du ikke sett denne videoen, se den. Kursene våre, den typ bygd opp av fire komponenter. Det tekst, pensum, enten tekst vi har skrevet selv eller artikler, det video, det oppgaver og det quizzer. Og når vi spurte studentene på sist kull, så sier de at i svært stor grad, eller i noe grad, så egner dette studiet seg veldig godt for egen studium. Det vil si at du kan jobbe selvstendig med oppgavene, selv om du ikke har meg som lærer sittende ved det siden av deg som du har i det tradisjonelle klasserommet. Men en nøkkelfaktor som vi har funnet ut gjennom årene, det at det lurt å studere sammen med andre. Vi anbefaler deg på det sterkeste å finne deg en læringsvenn, to eller tre, som du studerer sammen med. Nå det riktig nok sånn at oppgavene de individuelle, men vi oppfordrer dere til å skaffe dere læringsvenner. Og i forkurset så har vi på en måte en sånn egen liten datingtjeneste, der vi prøver å koble dere som skal jobbe sammen. Og da kan det være lurt å tenke på når på døgnet kan jeg studere. For eksempel har jeg barn, har jeg ikke barn, skal barna legges før jeg skal studere, kan jeg studere i helgene? Og da lønner det seg å finne en partner som kan studere på de samme tidene av døgnet, sånn som deg. De ideelle jo selvfølgelig en geografisk venn som bor i samme by som deg selv, kanskje ideelt jobber på samme skole som deg, som dere kan diskutere oppgavene underveis, men som sagt, viktig å levere individuelt. Hvem kan delta på dette kurset? Jo, mange av dere som ser denne videoen, dere har jo nå meldt dere opp som studenter på Høgskolen i Østfold, og har betalt 600 kroner i semesteravgift, som den eneste utgiften på dette kurset. Da får du en veldig fin ting, nemlig det at du kan levere oppgaver, og vi gir deg tilbakemelding på hvordan dette gikk. Men vi skal også fortelle at det finnes en peak åpen versjon som du enten kan bruke etter kurset, eller bruke i stedet for det studiepoengsgivende kurset, og det finner du på bit.ly/IKTMUKopen. Der finner du alltid dette her. Og hvis du en av de som sitter og venter nå, skal jeg søke som student eller skal ikke, så kan du gå inn på bit.ly/opptak-IKTMUK, og så får du informasjon der om hvordan du søker studiet som student. Men som sagt, de fleste av dere har allerede søkt dette studiet, og da det viktig at dere går inn og semesterregistrerer dere på StudentWeb. Gå inn på StudentWeb, logg dere på med brukernavn og passord for Høgskolen i Østfold, og godkjenn studieplanen. Det jeg ofte får spørsmål om, det hvor mye må jeg studere på dette kurset? Da det sånn at 20 timer i uka, sier studieplanen. Men det avhenger jo selvfølgelig helt i forhold til hva forkunnskapen din er. Og vi jo veldig klar over at nettstudentene våre, de ofte i jobb eller i full jobb ved siden av studiet. Og det blir utfordrende å jobbe 20 timer per uke. Men vi tar ikke hensyn til noen ting. Oppgavene som de eksamensformen som den så det må du prøve å tilpasse hverdagen din. Til venstre her så ser du gjennomsnittstid som studentene på sist kull studerte. Som du ser så det høyest frekvente antallet 4-6 timer per uke. Men 12% de studerte over 15 timer per uke. Og riktig nok så var det noen sånn superdatagenier her også som brukte mindre tid enn gjennomsnittet. Så til noen viktige datoer i dette studiet. Den formelle studiestarten med forkurs 19. august, men i og med at alt fleksibelt, så kan du jo begynne allerede nå. Det sånn at fra 13. august så vil supporttjenestene våre være opp og gå. Og som sagt så det fleksibelt opptak fra 1. mai til 1. oktober.
Etter 1. oktober så går det ikke an å starte opp på dette studiet. Da må du vente til neste høst. Og så den siste viktige datoen, det 15. november. 15. november skal hele eksamensmappen i dette kurset være levert. Og kurset, det jo som sagt, det en eksamensmappe på 10 moduler, som du får karakteren bestått, ikke bestått, på 15 studiepoeng. Underveis i kurset så det masse oppgaver i hver modul. Hver modul avsluttes med en multiple choice test, som oppsummerer da hva du har fått med da innholdet i modulen. Fortløpende i hver modul så har vi også korte tester. Vi skal komme tilbake til det på neste slide. Så det sensorer som retter fortløpende i løpet av studiet hvis du følger vår studieprogresjon, som vi absolutt, absolutt anbefaler. Og jeg sa at 15. november, da fristen for å levere mappa, og da har vi 3 uker på oss å rette, og vi forhåpentligvis ferdig med sensuren 6. desember. Da vil du få en karakterutskrift på bestått 15 studiepoeng i dette evnet. Som jeg nevnt, så det masse multiple choice i dette kurset. Mye av det for å kartlegge din egen progresjon i kurset. Så la oss tenke oss et kurs her. Du får 5 og 5 spørsmål underveis i modulen, og det for at du skal se om hva jeg har lært, ikke lært. Du får svare mange ganger du vil. Hvis du svarer feil, så får du ikke vite hva som riktig, men veldig ofte så får du vite hvorfor det svaret du har svart feil. Og disse 5 og 5, som det ofte spørsmålene som du møter underveis i studiet, de samler vi opp i sluttesten, og der må du ha 80% riktig. Det i de fleste modulene så det 10 spørsmål i sluttesten. Men så til modulene våre. Her ser du semesterplan med foreslått studieprogresjon. Og jeg anbefaler absolutt at du prøver å ligge i forkant av denne studieplanen, og i hvert fall prøver å følge den. Hvorfor det? Jo, la oss titte her for eksempel. Vi har i uke 35, så har vi modulen digitale notater. Hvis du har levert alle oppgavene i den modulen før søndag klokka 23.59 i uke 35, så vil en av våre sensorer rette oppgaven din i forhold til uka etter du leverte, altså uke 36. Og sånn går det fortløpende. Hvis du gjør alle modulene, alle oppgavene i modul 2, kontorprogramvare og samskriving i uke 36, så vil sensorene våre rette det i uke 37. Og her kommer gulrota, mine damer og herrer. For hvis du får stryk på en oppgave, så går vi inn og så forteller vi deg hvorfor oppgaven ikke godkjent, og du får mulighet til å rette opp dette her innen endelig eksamensfrist 15. november. Du kan selvfølgelig gjøre alt fleksibelt og levere alt 15. november, men det anbefaler vi ikke. Da tar du på en måte vekk dette sikkerhetsnettet som denne ukentlige innleveringen og da må du på en måte sjanse på at du har alle oppgavene i studiet godkjent. Dette har studentene vært veldig fornøyde med disse tidligere årene, at de på en måte kan få en sånn prøveeksamen og være sikker på at de står til eksamen, og det har vi fått veldig mye god tilbakemelding på tidligere. Men det forutsetter at du ligger i forkant av denne studieprogresjonen som vi har satt opp her, og denne studieprogresjonen den finner du også på forsida i Canvas, riktig nok litt lengre ned på siden. Og det ikke til å stikke under en stol at det enormt mange oppgaver knyttet til dette kurset. Det faktisk 48 enkeltoppgaver, der 10 av de multiple choice oppgaver som skal leveres i denne eksamensmappa. Og så godt som alle oppgavene må være godkjent for at du skal få bestått 15 studiepoeng. Og våre tips les oppgaveteksten godt slik at du ikke går i bare på dette her. Mange synes det veldig tilfredsstillende, som sagt, å følge progresjonen,
Og hele tiden har veldig kort tid fra du leverer oppgaven til du får en formativ tilbakemelding på hvordan dette her faktisk gikk. Så har vi innleveringene. Innleveringene det skjer i Canvas LMS. Og på oppgaver så ser du da disse 48 innleveringene under innleveringer. Og så nederst på forsiden så ser du en dataoversikt på hvilke oppgaver som skal leveres når. For å si det, LMS det står for Learning Management System. Vi bruker et LMS som heter Canvas. Du kjenner kanskje fra tidligere LMS'er som It's Learning og Fronter. Du får tilgang til vårt LMS og alt pensum gjennom kioffinstructure.com og logge deg på med ditt brukernavn og ditt passord, og så må du klikke deg inn på studiet som har en fagkode som heter LA101IKT. Så litt om informasjon i studiet, for det gir noen utfordringer å ha mange, mange hundre studenter som vi har i dette kurset. Vi kommer innimellom med informasjon i form av kunngjøringer i LMS-et. Disse kunngjøringene de slipper vi også på kursets Facebook-side. Det veldig viktig at du ser disse kunngjøringene. De kommer ikke veldig ofte, kanskje en gang i 14. dagen eller sånt nå, og den inneholder alltid en liten film. Og den pleier heller ikke å være veldig lang, men det superviktig at du ser denne filmen slik at du oppdatert på informasjon i kurset de 6-7 gangene det skjer i løpet av semesteret, og ser den raskt. Dessverre så det sånn at det ikke mulig å stille meg og mine kollegaer personlige spørsmål, hverken på e-post, som melding i Canvas, eller på Facebook. Så vi rett og slett så frekke at sender du en melding om noe i studiet, så besvarer vi det rett og slett ikke. Det høres uhøflig ut, vi får beklage på det på forhånd, men vi klarer ikke å håndtere det i forhold til så mange studenter som på dette kurset. Men fortvil ikke, vi har mange flotte løsninger å få svar på spørsmål, og det ofte det som gjør at studenter slutter på nettstudier, det at de har et spørsmål, og så får de ikke svar på det med en gang, for da læreren ikke i klasserommet. Vi har mange mekanismer som vi prøver å motvirke det på, og sørge for at du skal være fornøyd. Har du et faglig spørsmål, så inneholder altså kurset 10 moduler. Hvis du går inn i Canvas på diskusjonsforumer, så ser du 10 eller 11 diskusjonstråder, og har du et spørsmål til modul 1, så går du inn på modul 1, og leser hva andre har stilt spørsmål om, da får du kanskje svaret. Hvis ingen har stilt det spørsmålet tidligere, så stiller du svaret, og så kommer jeg og mine kollegaer forhåpentligvis ganske kjapt på og svarer på spørsmålet. Og ofte så bruker vi video som svarmetode på spørsmålene dine i Canvas. Vi har også en Facebook-gruppe i studiet. Her kan du stille generelle spørsmål om kurset. Hvis du ikke allerede inne på Facebook, så anbefaler vi deg å melde deg inn i denne gruppa som heter facebook.com/groups/IKTMUK2019. Vi tar ikke imot personlige meldinger, men her kan du stille generelle spørsmål om studiet. Men mange som vanlig med å bruke Facebook blir fort veldig ivrige, og så begynner man å stille faglige spørsmål. Og det kan vi ikke svare på inne på Facebook, fordi at da forsvinner de svarene så fort nedover, så vi kanskje svarer på det samme spørsmålet om en dag eller to. På Facebook der det generelle spørsmål og generell informasjon som kommer, mens fagspørsmålene de skal være inne i diskusjonsforum i Canvas. Så til veiledning. Det skjer altså først og fremst med disse skriftlige spørsmålene i Canvas, og noen svar på Facebook. Men hvis du har en eller annen grunn, et spørsmål som absolutt ikke egner seg i det åpne diskusjonsforumet, så kan du også sende en mail til adressen iktmuk@kioff.no. Vi vil at du skal gjøre det i så liten grad som mulig, men det en på en måte sikkerhetsventil hvis du vil kontakte oss.
Og da vil jeg og teamet mitt være på så raskt som mulig og svare på informasjon der. Men nå høres jo dette her veldig sånn militært fy-fy ut og så videre. Men fortvil ikke, vi har en kjempeløsning for å hjelpe deg personlig med det du eventuelt sliter med. Og det en videoveiledningstjeneste. 16 timer i uka kan du stille oss personlige spørsmål, og vi svarer deg etter beste evne. Og det skjer i et videomøte. Mange synes at det kan være veldig skummelt aller første gangen man skal gjøre det. Men grunnen til at vi bruker et videomøte i stedet for en innringningstelefontjeneste, at denne tjenesten har mulighet til å dele skjermen på en enkel måte, og så synes vi det veldig koselig å se den studenten vi veileder. Vi bruker en tjeneste som heter Whereby, tidligere så heter den AppearIn, og hvis du skriver inn whereby.com/keyofmook i en hvem som helst nettleser, så kommer du inn i et videomøte med oss. Innenfor disse tidene som du ser på skjermen nå. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag fra klokka 11 til 1. Og mandag, tirsdag, onsdag, torsdag fra klokka 19 til 20. Og så vet vi også, fordi at mange lærere i full jobb, og at 70% lærere i jobb på dette studiet, så har vi også en veiledning som på søndager fra klokka 19 til 21. Og dere, ikke vær beskjeden da. Bruk denne tjenesten for det han har vært. Som regel så det god tilgang. Av og til så kan det hende at du må stå i litt rande kø. Da står det en sånn knock-knock-tjeneste, og så hjelper våre veiledere, Ole og Nette, dere så raskt som overhovedet mulig. Bare en liten praktisk greie om hvordan du gjør dette her første gangen. Du skriver altså whereby.com/hiofmook inn i nettleser. Da kommer du opp til en side som ser ut noe sånn som dette her. Da må du trykke på knappen Allow Cam og Mic. Da kommer det opp en melding til på skjermen. Jeg viser dette her i Chrome nettleser som jeg foretrekker. Og da må du trykke på Tillat en gang til. Så kommer du til denne siden, og da må du trykke på Join for å komme inn i dette rommet. Hvis det ikke plass til veiledning til deg akkurat der og da, så kommer du inn i en kø, og så slipper vi deg inn ganske så raskt. For et par år siden så spurte vi studentene om når på døgnet ønsker dere veiledning. Og de aller fleste de sa at de ønsket veiledning fra klokka 20 til 22. Men vi har veldig mye statistikker å bygge på fra tidligere kurs her, og i og med at vi har så enormt mange studenter, og at alt pensum ligger inne, så kan vi si ganske så sikkert om når studenter studerer. Riktig nok basert på tidligere kull, men vi tror ikke dere så veldig annerledes. Og her ser vi at det en peak på formiddagen for de som kan studere på dagtid mellom 11 og 1. Og vi ser også at det en peak hver eneste kveld i forhold til tidspunktet mellom klokka 7 og klokka 8. Og derfor har vi valgt å legge veiledningstiden vår til disse tidene. Ja, vi vet at det ikke passer alle, men sånn må det på en gang være, og vi ønsker at det skal også være forutsigbarhet, så dere husker hver dag at det 11 til 1 på dagtid, og at det klokka 7 til 8 på kveldstid, mandag til torsdag. Men så det ikke noe veiledning på fredag og lørdag. Og det bygger vi på statistikk fra tidligere år, som dere kan se på skjermen her, så det veldig få studentene, eller i hvert fall færre, som studerer på fredager og lørdager. Og så de andre dagene i uka relativt jevnt fordelt i forhold til studering. I fjor så hadde vi faktisk 4,1 millioner sidevisninger for studentene på dette emnet. Det skyldes selvfølgelig at det høy studieaktivitet, men også at alt av pensum samlet inne i Canvas. Du må ikke kjøpe noen bøker i dette studiet. Vi har lagt alt tilgjengelig for deg. Det eneste du trenger å logge på med ditt brukernavn og passord. Så kan du hende at du har tekniske problemer i dette studiet.
For eksempel må logge inn på Canvas, du sliter med å få passordet ditt til å virke. Vi har også en pedagogisk programvarepakke som du kanskje sliter litt med. Da kan du ringe fra 8 til 8 69 60 80 50. Dette en tjeneste for å få IT-tjenester fra Høgskolen I Østfold. Du kan også sende en mail til IT-vakt. alfakrøllhioff.no hvis du ikke har mulighet til å ringe. I dette studiet så må du ha tilgang til en datamaskin av nyere dato. Og vi anbefaler deg på det sterkeste at du har en PC. Grunnen til det at alle opplæringsvideoene I kurset laget fra PC, og det ikke noe tvil om at teamet vårt har bedre kompetanse på PC enn andre systemer. Vi anbefaler deg at du har en relativt ny PC. Den bør ikke være eldre enn 3-4 år. Da begynner det å bli problematisk å løse noen av oppgavene I kurset. Vi anbefaler deg å ha det nyeste og ferskeste operativsystemet Windows 10, selv om det sannsynligvis går bra med Windows 8 og Windows 7 også. Men så vet vi jo da at norsk skole den begynner å forandre seg. Mens det før var vanlig med PC overalt, så blir det stadig vanligere med iPad og Chromebook ute I norske klasserom. Og vi prøver stadig å lage oppgaver som ikke knyttet til at de må gjøres på PC. Men vær klar over at det finnes enkelte oppgaver I dette kurset som knyttet til at du må gjøre det på en PC. Forhåpentligvis ikke veldig mange, så for deg som bruker andre enheter, så det mulig å gjøre det på den enheten du har på de fleste oppgavene, og så får du låne en PC eventuelt og gjøre de oppgavene som må gjøres på en PC. Og ja, vi vet at ca. 30% av dere foretrekker å bruke Mac. Og som regel så går det bra, men da det på en måte litt mer ditt ansvar å sørge for at alt fungerer til enhver tid for å få ting til å fungere. Veiledningstjenestene våre skal selvfølgelig prøve å hjelpe dere så mye dere kan hvis du har en iPad eller Mac eller Chromebook, men vi har altså bedre kompetanse på Windows-plattformen. Så til programvare I kurset. Kurset det forutsetter at du har tilgang til Office 365 eller Microsoft Office 2016. Og det Word, Excel, PowerPoint og Skype. Det et lite problem for oss nå I høst at OneNote har kommet ut av denne pakka, men vi prøver å distribuere OneNote 2016 på en annen måte gjennom den pedagogiske programvarepakka vår. For å få tak I Microsoft Office gratis, så går du inn på portaloffice.com, og så går du opp I høyre hjørne, og så kan du laste ned 5 gratis versjoner av Microsoft Office til deg selv. Om det på PC-en din, Mac-en din, om det på iPad-en, om det på smarttelefon, det bestemmer du selv. Og så en liten advarsel I forhold til Microsoft Office. Microsoft Office en fantastisk programvare, men den egner seg best for å jobbe I din egen institusjon. Og jeg vet jo nå at veldig mange av dere har allerede Office I kommunen, fylkeskommunen, høyskolen, skolen du jobber på fra før, barnehagen. Og da blir det problematisk at du I dette kurset må bruke Høgskolen I Østfold sin Office-konto på grunn av GDPR som jeg kommer tilbake til om litt. Så gjennom år så har vi lært at det faktisk beste måten å jobbe på I dette kurset, det hvis du har en PC, så lager du en ny profil som samme som brukernavnet ditt på Høgskolen I Østfold. Og når du studerer I dette kurset, så du logget inn I Høgskolen I Østfold sin Office 365, mens I din vanlige bruker, da du logget på med jobben din sin Office 365 bruker. Hvis du ikke har rettigheter eller vet hvordan du gjør det, kontakt lokal IT-ansvarlig på din skole og spør om hvordan får jeg opprettet en bruker til på min datamaskin. Vi har også en pedagogisk programvarepakke, I dette kurset, det ligger ganske tidlig inne I Canvas, og der kan du laste ned alle de programmene du trenger for å studere I dette kurset.
Vær klar over at det kun for PC, men det finnes løsninger for Mac I veldig stor grad også, men da må du laste ned programmene en etter en. Inne på den pedagogiske programvaresiden så ligger det masse serienummer som du får benytte som student hos oss på Høgskolen I Østfold og IKT-MUK. Disse må dere ikke spre videre, og de virker bare så lenge dere studenter på Høgskolen I Østfold. Dere finner alle disse serienummerne under siden for pedagogisk programvare. Kurset det inneholder et forkurs, og vær klar over at forkurset det forutsetter vi at du kan det som der. Og det sånn at forkurset det inneholder også oppgaver som du må levere, og det anbefaler jeg å være det første du tar tak I dette kurset. Og GDPR mot slutten. GDPR det står for General Data Protection Regulation. På norsk så kaller vi den for den nye personvernforordningen. Den egentlig veldig fin, for den skal beskytte privatlivet vårt ute på internett. Men det gir også noen utfordringer I forhold til det å være lærer. Det ikke sånn at vi bare nå kan gå ut og ta I bruk hvilket som helst tjeneste ute på internett. For vi må ha noe som heter en databehandleravtale for å sørge for at elevenes data blir ivaretatt på en forsvarlig måte. Mer om GDPR det får du I forkurset vårt. Men vit da at gjennom Office 365-kontoen og Google Suite for Education-kontoen, som du også får av oss på Høgskolen I Østfold, så får du logget på de fleste tjenestene du kommer til å trenge. Og det faktisk ganske mange tjenester som du må ut på internett og opprette en bruker. Og vi vil ikke at du skal lage en ny bruker for hver gang du logger på en ny tjeneste. Vi vil at I de fleste sammenhenger så skal du bruke Google-kontoen du har fått av Høgskolen I Østfold, slik at hvis et passord kommer på avveie, så skifter vi det veldig lett. Og hvis du vil ha slettet data I et eller annet tidspunkt I kurset, så har vi som institusjon lov og mulighet til å kontakte leverandøren for å få data slettet. Dette var mye informasjon på en gang, det jeg klar over. Men forhåpentligvis nå så har du fått det du trenger av informasjon for å kunne studere dette kurset, enten på egen hånd eller sammen med andre. Og benytt de veilednings- og supporttjenestene som vi har I dette kurset. Så da håper vi at du får et fint semester sammen med oss. Vi skal gjøre alt vi kan for at dette blir et lærerikt halvår for deg. Velkommen!